Hvordan har denne ulykka preget lokalsamfunnet her i Alta? Den har satt dype spor hos veldig mange folk i Alta. Ungdom og gamle og naboer og ja, alle er sterkt berørt av det her. Det var mange som møtte opp her i kveld, og du var en av de som snakket i forsamlingen. Hvordan var det for deg? Det er alltid krevende å finne de riktige ordene i en sånn setning som er så massiv som det å skulle minnes fem ungdommer som hører til hos oss, pluss at det var en pilot. Så det er en veldig krevende situasjon. Hvordan er det dere støtter de som oppsøker dere i sorgen? Så vi har vært fordelt på litt forskjellige plasser. Vi har hatt prester på pårørendesenteret, og vi har hatt prester ute på Kvenvikmoen i går kveld. Og vi har hatt prester her og kateket her i Nordisk katedralen i går kveld. Fordi vi hadde åpen kirke, og det kom ungdommer inn her i løpet av kvelden i grupper, små og store grupper, som hadde behov for å være her og snakke og bare være i stillhet. Så vi hadde faktisk åpen her til 1:30 i natt. Det er jo, som du sa, det er mange unge involvert. Det var unge voksne som omkom i ulykka. Det har vært mange unge mennesker og tenåringer her i kveld. Hvordan møter dere dem? I første omgang så prøver vi å skape rom for at en kan komme hit og være sammen. Og gi dem rom for å kunne også uttrykke seg i form av å snakke sammen eller å skrive tankene sine ned. Og ellers så prøver vi å snakke og finne anledning til å sette seg ved siden av og høre hvordan ting er.